I denne videoen her så skal vi se på de forskjellige panelene som er tilgjengelig, og hvordan du kan organisere panelet, sånn at du kan få Photoshop til å se ut akkurat sånn som du selv ønsker. Og panelet, de finner du på høyre side, de finner du her. Og du har mange, mange forskjellige paneler som er tilgjengelig. Og panelet, de inneholder forskjellige verktøy. Og de forskjellige panelene som er tilgjengelige, de finner du her. Og her ser du, farge er aktivert, justeringer er aktivert, og lag er aktivert. Det er disse tre her. Hvis jeg nå går her til farge, og trykker på fargekart, og trykker igjen på vindu, så ser du, fargekart, justeringer og lag er tilgjengelig. Så her får du oversikt over hvilke paneler som er åpne. Hvis jeg har lyst til å åpne opp et nytt panel, som for eksempel historikk, så trykker jeg på den. Og da åpnes historikk opp her. Og da får jeg muligheten til å utvide det hvis jeg har lyst til det. Jeg kan lukke dette her panelet. Så kan jeg trykke her for å åpne det igjen. Og hvis du er usikker på hva et panel heter, så bare hviler du musepekeren over panelet, så kommer opp hva det heter. Her har du historikk. Og den under, den heter egenskaper. Og det er selvfølgelig noen av ikonene som jeg selv ikke er 100% sikker på hvordan ser ut. Så da, det jeg ofte gjør da, jeg kan for eksempel åpne opp hele gruppen sånn som det. Og da blir den scenen ut akkurat sånn som den er. Som du ser nå, lukk, vis som ikoner. Og så kan du lukke den her også hvis du har lyst til det. Og vise den også som ikoner. Så kan du forandre størrelsen. Ser nå. Etter hvert som jeg utvider den, så kommer den teksten opp i tillegg. Ok? Og når jeg drar den hele veien til høyre, så er det kun ikoner igjen. Jeg kan dra denne veien hele veien til høyre hvis jeg har lyst til det, og da blir den også om til ikoner. Og så kan jeg for eksempel trykke på lagpanelet mitt, og så hopper det opp. Men denne måten å ha Photoshop på, er ikke jeg personlig så veldig fan av. Så jeg åpner opp denne her, trykker på utvid paneler, og da er det tilbake til det normale, og så foretrekker jeg å ha disse her sekundærpanelene, de foretrekker jeg, og har som ikoner. Og da skal vi rett og slett åpne opp denne her. Ok, så ser jeg på den, fornøyd, jeg lukker den igjen. Og det jeg skal gjøre nå, nå skal jeg vise deg hvordan vi kan lukke forskjellige paneler, og hvordan vi kan organisere Photoshop, sånn at det ser ut akkurat sånn som vi ønsker. Ok, så fargekart og farger, det er en panelgruppe som jeg aldri bruker, fordi at stort sett så jobber jeg med bilder, fordi at jeg er en fotograf, og det er ikke så ofte jeg trenger dette fargekartet her, eller farger tilgjengelig, så jeg kan lukke hele denne gruppen her. Og for å gjøre det, så høyreklikker du på en av disse her panelene, og så kan du trykke enten lukk, eller lukk fanegruppe. Og jeg skal trykke lukk fanegruppe, og da vil alle disse her lukkes. Justeringer, den bruker jeg veldig ofte. Stiler, den bruker jeg veldig sjeldent. Så jeg høyreklikker på stiler, og trykker lukk. Ok? Da har du justeringer tilgjengelig. Og denne gruppen her, den har jeg også lyst til å fjerne. Så jeg åpner den opp, bare for å se hvilket som er hvilket. Egenskaper bruker jeg ikke. Historikk, den bruker jeg faktisk ganske ofte. Men i stedet for å ha den plassert her, så har jeg lyst til å plassere den sammen med justeringer. Så jeg trykker, holder inne og drager over. Og da ser du at du får litt forskjellige alternativer. Hvis jeg hadde sluppet nå, så hadde den blitt plassert sammen med justeringer. Og det er egentlig det jeg har lyst til, men jeg skal også vise deg at det er mulig å plassere den over. Sånn. Eller mellom disse to panelene. Nå skal jeg plassere den over, sånn at du ser hvordan det blir. Det blir seende sånn så dette ut. Men jeg liker å ha veldig mye rom her til lagpanelet mitt. Så i stedet for å bare lukke den der, jeg kan ha den lukket sånn så dette her, og så åpner den når jeg trenger den. Så det kunne vært et alternativ, men det har jeg ikke lyst til. Jeg har lyst til å gruppere den sammen med justeringer, sånn at disse to her er åpne. Og da trykker vi på vinduet, og da ser du det eneste panelet vi har åpnet nå, det er justeringer, og det er lag. Men vi har også forskjellige her, gruppert sammen. Og disse her bruker jeg av og til, så de er greide å ha. Og disse bruker jeg av og til. Så nå ser Photoshop ut akkurat sånn som jeg foretrekker å ha det.
Og så kan jeg lagre dette her som et arbeidsområde, sånn at jeg har det ved en senere anledning. Så jeg trykker her. Dette er snarveien til arbeidsområder. Og her har du litt forskjellige forhåndsinstallerte arbeidsområder. Du har viktigste, nytt i C6, og den kan være grei å bruke faktisk. Her får du litt sånn tips om hva som er nytt i Photoshop C6. Så har du 3D, bevegelse, male, fotografering, typografi. Men det vi skal gjøre, vi skal lage et nytt arbeidsområde. Og her ser du, du har 3 prikker. Da vet du hva som skjer, mer rett og slett. Da vil en dialogboks åpnes opp. Så når jeg trykker her, så kommer denne dialogboksen opp, og den sier, hva skal du kalle det nye arbeidsområdet? Og den skal jeg kalle for utdannet, og så får du også muligheten til å, vil du inkludere for eksempel hurtigtaster eller menyer som er blitt gruppert eller forandret, og jeg velger å trykke ja her, men det har ikke forandret noe i menyene og heller ikke noe i hurtigtastene, men hvis du hadde gjort det, og du hadde lyst til å lage disse elementene her inn i dette arbeidsområdet, så hadde du valgt å gjøre det med å aktivere disse 2 boksene. Sånn, og så trykker jeg lagre. Da er denne her plassert her. Og da kan du også trykke på vindu, arbeidsområde, og da ser du, dette her er min, og her er de forskjellige alternativene. Hvis jeg nå hadde trykket på viktigste eller standard den vi brukte i sted, så ser du, denne ser jo akkurat ut som utdannet. Så hvorfor lagde jeg egentlig nyen? Jo, det er fordi at denne her, den er egentlig originalinnstillingen, det ligger her fortsatt. Så hvis jeg hadde trykket tilbake til viktigste, så hadde Photoshop automatisk sett ut sånn som det gjorde opprinnelig. Og da kunne jeg trykket på utdannet her nå. Og hvis jeg på en måte forandrer dette her, jeg kan for eksempel flytte hele justeringslaget over på venstre siden. Så kan jeg velge å flytte historikk sånn rett og slett ut, sånn det flyter i sitt eget rom. Sånn. Så hvis jeg nå på en måte hadde lekt meg litt frem og tilbake og funnet ut at, oi, nå ser ikke Photoshop ut sånn som jeg har lyst til at det skal se ut, så kunne jeg hurtig og greit trykket tilbake til utdannet. Bang! Så er det tilbake. Akkurat sånn som jeg hadde det opprinnelig. Så det er veldig greit å kjenne til. Det siste vi skal gjøre rett før vi avslutter nå, det er en tastatursnarvei. Og det er, hvis jeg trykker tab på tastaturet mitt nå, så forsvinner både panelet og verktøykassen på venstre siden. Og da er Photoshop ganske ren, som du ser. Og så kan jeg bla gjennom de forskjellige dokumentene som er åpnet, for eksempel. Og hvis jeg vil ha tilbake verktøykassen, og panelvinduene, så trykker jeg tab en gang til. Og da er de tilbake. Hvis jeg har lyst til å gjemme kun panelet, men beholde verktøykassen på venstre siden, så trykker jeg Shift-tab. Sånn ser det. Så det var en liten tastatursnarvei som du kan forsøke å huske på hvis du synes den virker nyttig. Vi fortsetter i neste video.